Hei hei, i Kulesøy-kanal sommeren 2010 hadde vi da fantastisk moro med revyen Så gala at det gaula. Vi hadde blant annet noen bibelske nummer. Maria, så gale er det vel ikke? Åh, det er så gale at det gaula! Pass deg, du står i en kuskitt. Åh, det er dritt! Det er dritt, deg! Vi hadde nummer fra steinalderen. Ja, vattnet kom til å stige, det kom til å bukta. Det kom til å stige, det kom til å ligge vattnet helt til Beras ende. Helt til Savogen. Og la oss ikke glemme musikkorpset på Hisjo. Hva vi skal øve? Kanskje vi kan ta øvning oss med i morgen, så skal vi seksa ut helt korpselite, hva? Da skal min flis være våt og klar. Og jeg skal vise pojker hvor duktig jeg på sex. Da håper jeg virkelig at dere får med på noterne. Dette var bare få utvalgte nummer, men hele DVD-en er mulig å få kjøpt på Playcom, på Samsenter og på Joker Finnås. Årets revy begynner fredag 3. juni og har tittel Lott og Lea Løst. Så derfor inviterer vi dere til ny galskap i Kulesøy-kanalen sommeren 2011. Og dere kan lese mer på internettsidene våre. Jepp, men da treffes vi da i Kulesøy-kanalen fra og med fredag 3. juni. Hjertelig velkommen. Det var 3. juni.